Diagonalteknikk, det man må tenke på er ha god balanse, tyngdeoverføring. Når du går diagonal skal du sparke fram ett og ett bein, og for å få feste da, så må du ha full tyngde på det beinet du sparker fram med. Viktig på diagonalteknikk er god tyngdeoverføring. Stå på ett og ett bein, full tyngde før du trykker fra. All kraft på ett bein. Stå og balansere for å finne godfølelsen. Og skyve bakover. Rett over skia. Full tyngde på. Sitter som spiker. Diagonal i bratt mote er samme som i slakere mote, men med litt kjappere og kortere takt. Riktig skiteknikk gir ekte sportsglede. God tur!